Begynte med en gammel Ford Cortina, og det begynte med. Så ringene sluttet nå da. Cortina igjen, akkurat samme, bare ikke GT den jeg hadde. Første bilen min. Da var jeg 14 år, 13-14 år, kjøpte det. Jeg heter Stig Hansen og kjører en Ford Cortina 66 modell GT. Jeg er bilinteressert på, så naboen kom med en fleiklakkert Gremlin, masse forskjellige farger som var helt utrolig. Så ut som en håndveske rett og slett, du ser i dag på det. Men jeg synes det var så tøft, det var så stilig, og det der ville jeg lære meg. Og den bilen og den brummingen og lyden og alt det her, det er jo det som gjorde at man våkna til den interessen, for å si sånn. Det var vel det som var tøft, det var gutt, det var mann, for å si det sånn. Det var vel det som gjorde det. Jeg jobber med billakkering og bilskadeverksted som har Tromsø billakkering som har lakket og rettet masse hobbybiler opp gjennom årene, på de årene jeg har holdt på med det. Så det har vært en liten institusjon i Tromsø for gamle Amcar-biler, for å si sånn, gammel bil. Noen påstår jo at amerikanere var med på dekket for å skulle sabotere for engelsk bilindustri. Om det nå er riktig, det vet man jo ikke, men Cortina, det er jo særlig her, det er jo en GT, det var jo en familiebil som ble både levert i 4-dørs og 2-dørs, og så fikk du da i 1200, i 1500 Super som man heter, 1200 var Deluxe. Og så hadde du da denne 1500 GT-en som var tatt ut litt mer, det var jo hele 83 hester på den, så det var jo en racerbil i den tida, med mye tøffe instrumenter, som i 66 så måtte jo være fantastisk å sette bak rattet og kikke på alle de instrumentene, det var som en fly du kjørte. Så det var... Og det er det som har fascinert meg med dem, det er jo det her at, se litt tilbake i tid, rett og slett. Det er jo tidsmaskinen sitt. Jeg synes det er så tøft. Det er artig. For jeg kjøpte han i Tønsberg for 2 år siden. Fikk han oppover hit. For jeg var ute etter en Cortina, og det måtte være GT, og det måtte være hvit og måtte ha svart interiør. Og er det jo få Cortina som er til salgs, så når jeg så den her, så måtte jeg bare hive meg på og by og få den bilen, for det var bilen jeg ville ha, det var ferdig med det. Så historien rundt han, det jeg har hørt det at han var solgt i Drammen til en advokat. Og så ble han pusset opp sør på en plass og gjort tålig fint arbeid på han. Som skjønner, så er det 7-8 år siden det gjort. Og så kjøpte jeg han da for 2 år siden. Så. Ja, han er restaurert til originalstand, det er han. Han ser ikke ut som han har vært under bilen og rundt, og så ser ikke ut som han er så mye svist heller på. I hvert fall så er det veldig fint arbeid de har gjort, og typisk er jo oppe av tårnene fremme, der bruker de jo rust, og der er det gjort liksom ærlig arbeid, vi kjett rundt, ikke spakler og gjemt inn noe, det er ærlig arbeid, der er det svist. Og det synes jeg setter pris på at det er gjort på den måten, at man holder på med det faget man gjør, så det er ikke noe tull. Det virker som det er en ganske fin jobb de har gjort, kan jeg restaurere. Det er jo skivebremser fremme på han, og 4-trinns kasse på han da, har vanlig. Så drivlinja ellers, og tromler bak. Og det er jo egentlig 66, så er jo skiven, da er det jo ganske moderne, da er det jo på europeerne. Da var det jo tromler med mye det gikk på. Så da er det på GT-utgaven, og måtte ha litt ekstra trykk på bremsen. Det er så for meg. Det er en 1500 motor som er igjen, som er tatt litt mer ut av i forhold til det vanlige 1500 som var i Superen. Du har jo headers på den her, at grenrør som gir han litt større forgasser og litt trimmet opp der for å hente litt mer hester ut av han. Jeg tror 10-15 hester mer enn hva det er i standard. Ja, setene det er jo sånn Sky-seter som er i dem, og det er jo originalsetene som er i bilen, og det er jo litt fascinerende. Det ser ut som panelene er byttet på siden, men setene er jo dem. Man ser jo på de bildene, det er ikke mye slitt, så jeg tror ikke han har så mange kilometer i den bilen der. Fin å kjøre. Skal jeg ta den til vinter, skal jeg ta opp og skal jeg bytte forstellingsdeler. Han er litt slarket, litt sånn, trenger vel å ha seg en liten renovering der etter den. Og bytte foring og kule og det du kan gjøre for å få den tightere. Man må hele tiden ha litt å gjøre på bilen, og det er derfor jeg kjøpte en ferdig bil. For jeg får aldri tid til å hive meg til på en stor restaurering. Jeg vet hva tid det går. Jeg har gjort det 2 ganger, jeg har plukket biler totalt ned og satt den sammen. Så man vet det tida det går, så da kjøper man hele ferdig. Så det her var jo som far-sønn-prosjekt vi skulle ha, gjøre litt
litt sånn i laget og styre, men så flyttet han til Stavanger, så nå blir det bare farprosjekt. Så jeg tar og lakker litt på siden, det er litt sånn blemme jeg ser som jeg skal ta og komme ned med tida. Jeg skal ta og gå gjennom og se hva det er for noe, om det er rust under, eller det er bare det spakken som er fuktig. Nei, det er tommelen opp. Det er utrolig. Det kjører rundt i byen og turister, og det er tommelen opp. Og jeg går opp, du bare kjørte forbi Rorbua her i byen, så var det engelsk tydelig, og James eller går opp til James, look, old Cortina! Og tommelen opp, og han kom ut av Rorbua med øl i hånda. Helt sånn. Så det er jo mange som har utrolig mye forhold til Cortina, og det er som er eldre enn meg, og det ser man tydelig. For bilen er jo 1 år eldre enn meg, så traff ikke på den modellen som er. Ja, det er forstillinger, det er felgene skal lakkes, nye hjulmuttere. Ta de her blemmene, som jeg sier, som jeg får ta opp litt slakt. Ha hele tiden sånne småting å tole med. Kanskje ta listverk og rette dem og polere dem opp og få dem bare gjøre så småting at du klarer å gjøre det i løpet av vinteren. Og når da sesongen kommer, så kan du vri om nøkken og kjøre. For vi har det jo så mørkt der i hele vinterhalvåret, så vi har nok av tid å kunne holde på med sånn, bare man tar seg litt i. Så må man kunne det. Og det tror jeg er mye. I Tromsø det har vært mye fine biler oppe i tida, og det er på grunn av mørketida. Vi må bare være inne. Blir det. Som jeg sier, det er noe med utseendet på han. Han er styggfin, for å si det sånn. Jeg liker den. Men det er bare noe med han som jeg liker med Cortina. Som jeg sier, det var første bilen jeg hadde, så jeg liksom savnet den der igjen, tilbake nå. Den jeg hadde, han var hvit, og den lakket jeg rød. Så det var hellakkert han i garasjen hjemme, mens foreldrene mine var på bingo. Så den natta da fikk vi ikke sove i huset, så garasjen er jo inne i huset. Så det ble sånn lakklukt av syntetisk lakk at vi måtte bare evakuere den natta når de kom hjem. Ja.